Petter her. Jeg tenkte bare skal komme med et par tips når det gjelder det å skrive ut fra store regneark. Det regneark jeg har framfor meg her, det er et regneark på 120 linjer i høyden og ganske mange og brede kolonner i bredden. Det som kommer til å skje da, det er at det vil bli spredd over flere ark i høyden og også i bredden. Her ser vi blant annet mellom kolonne E og F, så er det en stipla linje nedover som indikerer at det er et sideskille her. Så de to siste radene her vil komme på en annen side enn det som står her, altså på utskriften. Det andre er at vi ønsker gjerne å få med oss de kolonneoverskriften som står øverst her på alle sider. Og det får vi ikke hvis vi ikke eksplisitt ber om det. Så for å ta det siste først, hvis dere går til det valget som heter sideoppsett her på toppen i menyen, klikker på det, så har dere et valg som heter utskriftstitler. Klikk på det, og da dukker det opp en pop-up-boks hvor dere blant annet har et valg som heter gjenta rader øverst. Klikk inn i ruta der, så går dere bort helt til venstre der nummeret på raden står. Så stiller dere musa over den øverste av de, trykker ned musknappen og dreier ned til dere former dere alle de radene som du vil ha med deg øverst. I dette tilfellet 2. Slipp musknappen, og da ser du at det står $1, $2. Det betyr at rad 1 og 2 blir gjentatt øverst på alle sider ved utskrift. Klikk OK, og smukk, så har vi fiksa det. Så var det utskrift og bredde. Hvis vi nå klikker på fil og skriv ut, så vil dere se at her så ser det ut som det kommer bare 3 kolonner med på utskriften, og det var jo litt lite. Vi da tar og begynner med å gå på det nederste valget under de valgene du har her. Det er skalering. Klikk på det, som i øyeblikket er valgt ingen skalering, og så velg dere valget som heter få plass til alle kolonner på én side. Nå har vi stående utskrift, og da vil dere se at skriften blir veldig liten, og kanskje for lita. Så det jeg bruker å gjøre i et sånt tilfelle, hvor det blir så smått sånn her, så går jeg også i tillegg på det valget som heter, her hvor det nå står stående papirretning, så velger jeg liggende. Da vil dere se at utskriften blir jo selvfølgelig liggende, da, men da blir altså arket, den retningen vi skriver, bredere, og dermed blir selvfølgelig skriften også større og lett leselig. Hvis jeg nå her nede blar meg fra side til side, så vil jeg se at hvis jeg hopper til side 2, så ser dere at også her så står kolonneoverskriften på toppen. Samme selvfølgelig på de neste siden, 3 og 4 og 5 osv. Så da har vi fiksa de to tingene som vi ønsker å oppnå. I dette tilfellet ved å ikke bare endre skalering, men også papirretning. Så fikser vi det.